full venstre, 80, stort gupp, 4 høyre pluss halvlang, 15, 4 venstre pluss over krøyen, nype fast halvlang, 15, 4 høyre pluss over stort gupp, 20, nype flett, 5 min, åpner, 100, usynlig leip, 1 høyre pluss, rundt stolpe, og 6 venstre, nippe flett, 5 pluss, åpnerhold innover krøn, flett 5 høyre min over ferist, 10, krøn 10, flett 5 venstre, halvlang, åpnerhold, løft, 30, og late full høyre pluss over krøn, nippe turn, kort 4 pluss over krøn, 6 venstre over krøn, 80, og flett 5 høyre min, 80, og litt venstre på hopp, break 50, 3 venstre min, 6 høyre, nippe flett, 5 min over krøn, 100. Nippe late 6. Nippe maybe kort 5. Turn 4 venstre pluss over krøn. Full høyre 20. Flett 5 venstre pluss. Flett 5 venstre pluss. Nei!